Forum Romanum og området for handel og retorikk. Vender vi blikket mot Forum med ryggen til Kapitolhøyden og ser på langsidene til høyre og venstre, er det ikke så mye å oppdage. Vi aner at torget en gang var omkranset av to store bygninger som har ligget på forhøyde platåer. Nå er det bare trappen og gulvplatåen igjen og søylestumper på rekke og rad over gulvet. De vitner om de mektige basilikaene på to etasjer som skulle gi Forum en ordnet innfatning med regelmessige fasader av buer og søyler. Romernes basilikaer var kopier av greske forbilder og var kjempehaller omgitt av søylegallerier og dekket av høye tak med overlys fra vinduer under. Basilika Emilia, som lå til venstre og ble bygget i 179 før Kristus, var den eldste og hadde kontorer i første etasjen. Fortsatt så står resten av skilleveggene i brun stein mellom rommene. Basilika Julia lå til høyre og ble oppført av Cæsar og Augustus for å oppfylle det voksende behovet for flere møtesteder i sentrum. Opprinnelig var det særlig to virksomheter som dominerte bruken av disse stimlehallene, nemlig børs og juss. På galleriene inne lå kontorene til meglere, aksjehandlere og pengevekslere. I kjølvannet av erobringstoktene oppsto en verdensomspennende handel av korn, slaver, stein, fisk og oliven, og med priser og konjunkturer som ble fastsatt på Forum. Ingen kunne holde seg bort fra dette senteret for valutarykter og nettverksbygging. Hvis man ville sikre sine investeringer og etablere akkreditiver som gjaldt for hele imperiet, var det på Forum man måtte være, og i særdeleshet rundt trappene under basilikanes bueganger. Rettssakene i basilikane foregikk i de store midthallene. Gjerne flere på en gang, bare adskilt av forheng og lettvegger. Her ekselerte de mest briljante advokater i et yrke som var et av Romerrikets mest populære. En annen populær yrkesvei var innen det militære. Hvis romeren valgte krigstjeneste, var bindingstiden til slutt hele 25 år. Og selv om han ikke fikk gifte seg i denne tiden, var utsiktene allikevel gode. Etter en ærerik innsats fikk han utdelt både gård og grunn som ga en sikker alderdom. Allikevel var det nok jussen som appellerte sterkest til de gode hodene. Selv om jurister ikke kunne motta lønn og derfor gjerne ble rekruttert fra overklassen, var det et yrke som ga store muligheter for å nå enda lenger, helt til de høyeste toppene innen stat og administrasjon, i konkurranse med adelen. Bakgrunnen var Lex Romana, den romerske lov, som hadde innført et jurysystem som bestod av legfolk, og ordningen med aktor og forsvarer. Man skilte mellom offentlig og sivil rett, og den anklagede kunne stadig appellere til høyere rettsinstanser. Advokatene kunne derfor bare holde på, og i prosessen trengtes det særlig to ferdigheter, talegaver og skuespillerevner. Talegaver for å overbevise gjennom oppbyggingen av resonnementer og skuespillerevner for å få legmannsjuryen engasjert over på sin side. Ikke gå for mye omkring, modeller din stemme fra hvisken til styrke, hold hodet rett, hold deg til poenget, få dem til å le, få dem til å gråte, instruerte retorikeren Molon om prosederingens kunst. Ikke rart derfor at aktor på norsk og actor, skuespiller på engelsk, har samme latinske opprinnelse. Denne konstante opptreden i det offentlige rom, og muligheten for å vinne, men først og fremst fremføringen, kunne sikre karrieren. Derfor var konkurransen i basilikaene av stor underholdningsverdi og hadde mange tilhørere. Ofte plasserte folk seg slik at flere rettssaker kunne høre samtidig, og der klappsalvene indikerte graden av suksess.